Halla folkens, navnet er Tommyboy, og velkommen til Spec Ops The Line. Dette er et spill jeg kjøpte på Steam når det var det salget. Som mange andre spill jeg har på i Steam-biblioteket mitt, så er det dette er også et av de. Jeg så det var en YouTuber som jeg følger litt med på som spilte det spillet her for en del år siden. Og jeg gikk på hans kanal for å finne ut litt spill som jeg kanskje kunne tenkt meg å spille da, og kjøpe på det salget, og da fant jeg det her. Gameplay så morsomt ut, det er et type krigsspill. Og tydeligvis så er her er USA-flagget, og de spiller av nasjonalsangen til USA på solo på gitar i bakgrunnen her, tydeligvis. Dere hører det kanskje litt sånn forsiktig der. Men det er, dette er en third person shooter fra 2012, så det er ganske gammelt, det er ti år. Dette spillet er 10 år gammelt. Det var ganske billig på Steam også, i tillegg til at det var på salg i tillegg, så det var ikke så mye, det var ikke så billig, det var ikke så dyrt. Så ja, jeg skal spille campaignen på det spillet her. Gameplay så interessant ut som sagt, jeg så ikke på for mye av det for ikke å bli spoilet, men vi skal i hvert fall spille campaignen da, så multiplayer jeg. Jeg tviler på at folk fortsatt spiller det. Kooperativ kan du spille også, jeg vet ikke om det er sånn wave-aktig greier eller... Jeg vet ikke, uansett, det var ikke noe downloadable content, det sjekket jeg, men vi skal i hvert fall spille campaign, så vi kjører på, vi, inntil dette blir det sikkert noe greier vi skal samle og greier. Jeg skal i hvert fall bare spille gjennom campaignen, og det er det. Vi kjører på. New game, what the fuck, combat op, suicide mission, det er de forskjellige vanskelighetsgradene, ja. Så det er FUBAR, complete all chapters on suicide mission. Ja, ikke sant, før vi får nok det vanskeligste. Suicide mission, enemies are aggressive and more lethal for veteran players only. Enemies are dangerous and put up a solid fight, appropriate for most players, ja. Og så har vi da walk on the beach. Enemies drop like flies and pose less of a threat than normal for players who are new to shooters. Aim snap on is enabled, og såpass så, ja. Nei, vet du hva, vi er combat operative, ja. Vi tar den, jeg har ikke lyst til at det skal være for vanskelig, men ikke selvfølgelig for lett da. Så jeg pleier vanlig å spille på normalen når jeg spiller disse. Så vi bare kjører på, jeg regner med at det kanskje er en cutscene her. Vi får se. Det var ganske høyt, ser jeg. Jeg trodde jeg satt ned volumet til 5, det gjorde jeg. Jeg har ikke testet sånn kjempe mye. Vet du hva, vi får bare prøve det her, og så satser vi på at det ikke er alt for høyt. Men det er altså utenfor som var han der, som er stemmet til Nathan Drake i Uncharted-spillet. Han husker jeg ikke helt hva han, Nolan North eller noe sånt nå. Og sensitivityen er jævlig høy. Men vi blir sikkert vant til det. I hvert fall bare... Nei, det her må jo være alt for høyt. Jesus Christ. Hvor mye må vi sette ned i greiene her? Du kommer jo høre meg selv så vidt prate, liksom. Sette ned til 3, da. Vent litt, den har loadet den der... Brukast nå var jævlig høyt. Hvorfor er det så høyt? What the fuck? Må jeg gå helt etter 2 liksom, eller er det bare det her første cutscene som... Jeg saver, ja, for det er jo den jeg går. Det er kanskje, nå er det i hvert fall gult. Vi får prøve det da. Åh! Jeg får opptatt på å fikse lyden. Og ikke spille. Sorry altså, men det er veldig mye bryting i action her, men nå er det jævlig høy sensitivity. Og det var ikke så veldig greit. Horizontal sensitivity. Horizontal sensitivity. Er det ikke på sensitivity? Er det ikke bare en greie? Vi setter ned til 3, vi. Jesus Christ. Jeg prøvde å gjøre... Jeg husker å skrive på... Sette på subtitles. Det gjorde jeg. Der tenkte jeg. Nå skal jeg... Nå blir det ikke mer avbrytelser. Prøver. Er det minigun? Jeg trenger den å... Det blir en sliten alt, jeg må si. Jesus, hvor mange er det?
seriøst bare kaste deg rett inn i det, ass. Starte med å sette meg på en minigunner og bare fyre løs. Det er ikke bra. Dæven. Dæven. Men spillet er for jævlig høyt, tror jeg. Jeg ser de der pikene. Det piker så jævlig på... Ok, earlier. Det piker noe jævlig på lyden på OBS her. Men kanskje det bare var starten? Nå hører jeg jo ikke en dritt. Hvis jeg mener at det skal være lyd her, så... Nå satt jeg... Nå er det for laft, ikke sant? Oi. Jeg pausa. Jeg får ikke satt opp volumet. Nei, jeg får holde kjeft da. Man's a fucking hero. Remember when the first storms hit Dubai? You're probably all safe and sound at home watching TV. Well, Conrad was leading the damn 33rd out of Afghanistan. Instead of coming home, he volunteered his entire battalion to help with the evac. But all you did was send a check. Rumor is Conrad was ordered to abandon the city. He defied that order. 33rd stood with him. Now the official story is still hazy, but what happened next? All we know for sure is that the storms got worse. Much worse. Last thing we heard out of Dubai was that Conrad was leading a caravan of survivors out of the city. That was 6 months ago. Then, 2 weeks ago, we picked up this transmission. Colonel John Conrad. United States Army has an evacuation of Dubai and it is complete failure. Spec Ops The Line. Så virker det som at det er liksom kampscenen og skyting og sånt, det er ganske høyt, og så kommer vi til dialogen. Men ikke sant, nå er det ganske grei lyd. Det er veldig forskjell på lydene her, altså. Jeg beklager, altså, folkens. Musikken, speechen kan være litt høyere, da. Sound effects kan kanskje være der de er. Nei, vi setter opp igjen. Vi prøver. Hey, Cap! Captain Walker! What is it, Lugo? I got a situation, sir. Mission critical? No, sir. Then take it up the chain, Sergeant. Roger that. Lieutenant Adams. I hear you, Sergeant. What's your status? Status is chafed, sir. You say chafed, Sergeant? Yes, sir. A local airborne insurgency has infiltrated the U.S. zone designated as my pants. Sir. Shut up, jackass. Gentlemen, welcome to Dubai. Yep. It's still dead. Yet to be seen, Sergeant. You got a lock on that transmission? Yes, sir. About 800 yards away. And we're 800 yards away from seeing who's more full of shit. You or intel? Wow. If I wasn't a hardened killing machine, I might have hurt. Prøver liksom å følge litt med på hvem som er stemmen her, for det høres ut som America! Fuck yeah! Åh, Tommy Boy! Kult. Special guest. Jeg har ikke forventet at jeg plutselig skulle komme opp der. Designated a no man's land, which means we're not supposed to be here, so let's do this by the books, okay? Alright. Roger, Dodger. Nå er vi i gang, vet du. Altså, jeg tror at det er, ja, det var det som jeg så, spacebar for å sprinte liksom, M for å hva for noe. Litt sånn rare kontroller her, men er det å holde inn nå? Nei. Ok, ja. Åh. Oh.
Ser at beina mine regner med at de forsvinner etter hvert. De fotavtrykkene mine. Uansett, jeg tror det er Nolan North som er stemmen til han hovedkarakteren her. Det virker sånn. Og så var det bytte våpen og sånt da. Jeg prøvde å endre litt kontroller her selv, men da fucka jeg opp mye greier. Hva gjør de? Men nå har vi kanskje bare riffla også uansett. Vi får vel kanskje noe mer våpen etter hvert. Det er i hvert fall sikte. Ok. Nok surring. Så var det cover, ja. Det var å trykke på spacebar det også, ja, for å covere. Mouse 2 for å aim, ja. Ja. Any movement? Nah, we're clear. Nah, good. We're clear. Nei, det ser interessant ut det spillet her, så kan du... Nei, ah, ok. Jeg blir sikkert vant til kontrollene. Åh! Kuler. Også left shift er... Ikke wow. Noe så langt, i hvert fall. What happens in Dubai stays in Dubai. Come on. Let's just find a way down. You got it. Det er ikke så alt for gæren grafikk til å være et såpass gammelt spill da, 10 år. Så det litt sånn i cuts inn i staten, det kanskje var litt rart, men left shift for å volte, ja. Ah, ok. So this is what's left of the damn 33rd. Command thinks otherwise, we wouldn't be here. Så her, ja. Hey, got some rope over here. Så croucher du og gjør sånn, ja. Let's put it to use. Nei, jeg får bare bli vant til kontrollene, rett og slett. Alright, time to rappel down. What? Åja. Oh, That's enough, Lugo. I'm just keeping it light, boss. What the fuck? I don't need light. I need you focused on the mission. Nei, da la oss ha litt moro, ja. We're basically poking a dead dog with a stick. En fin bil, da. We have our orders. Locate survivors, leave the city immediately. Radio command from outside the storm wall. Send in the cavalry. Et til å switche våpen. Et til å bytte våpen? The fuck? Ja, for det var det jeg ville ha egentlig sånn... Did you guys hear that? Melee? Så er det kun for grenade, tror jeg. Ain't nobody here, man. Sounds like the transmission. Huh. I could have sworn I heard somebody. Come on, let's just get this over with. Ja. Det går så bra. Du hørte ingenting. Proceed toward Dubai, locate the distress beacon. Vault while moving. Hey! Anyone out there? Soccer says what? Leave it alone. No one's out there. Then what the fuck are we doing here? What the f- Lugo's got a point. Oh, you're taking his side now? So pass. When he's right, he's right. Hey, command wants us to look around, we look around. I don't know. Sounds like a waste of three stone-cold, ruggedly handsome Delta operators such as ourselves. Think of it as a paid vacation. Well, for future reference, I prefer my beaches with a 3-to-1 sexy lady dead body ratio. Lugo, do you ever actually hear the shit coming out of your mouth? Uh-huh. No, I do not, sir. I find it messes with my rhythm. This is Colonel John Conrad, United States Army. Just control on the toggle, yeah. That really didn't call me, yeah. You know, it does feel like we're being watched. Ja, må ha vært det jeg nå. R for å hvertfall nå, pick up. What's that supposed to mean? It's a distress beacon, but it ain't military. Someone built this out of spare parts. Any idea who? No, not a fucking clue. God damn it. Walker, you better come see this. Oh, fuck. That's putting it lightly. Oh, fuck. Body looks fresh. It is. Even worse, he's 33rd. Who did this? Probably the same people been ghosting us. Oh. That doesn't answer the question. Don't worry. I think we're about to find out. Yeah. Looks fresh, og så er det masse fluer og sånt, liksom. My name is Captain Martin Walker. We're looking for survivors. Han sitter helt i det åpne han der, da. You speak Farsi? Maybe we can understand each other better. I got in Torim Hafizanim. Good call, Lugo. This could go south real fast. Oh, shit. Any ideas? See that bus over there? It's filled with sand. Push comes to shove, shoot out the window. Might give us an advantage. Okay. Take him out! Everyone move! Let the killing begin! Look at these guys!
We should radio command. Get on the news. Be my guest. I'm sure they'll stop shooting so you can make a phone call. Gentlemen, less talking, more shooting. Yep. And stay down. On your left, more coming over the dune. Cover me. I gotta move. Got one. All right, good stuff. Oh. Stun. Awesome. We're in position. Oh. Waiting for your command. Walker, Delgado. Empty that bus. On it. Got it. Moving to clear. Target down. Oh, jeg ber de om å... Ah. Come on. Og det er kult, jeg ber de om å gjøre... Kommandere de, liksom. Keep moving, out the back. That's pretty cool. Grenade! Take cover! Oh! Jeg kan ikke bevege meg. Where's he hiding? Okay. Billboard, cross the way. Give me the word and I'll take him out. Special attack. What? Waiting on your order, Captain. Lugo, take him out. Yes, sir. Yeah. Oh! Team, take position! On top of that bus! Take oh, him down! Shit. Hostiles down! Got one! Another group coming out of that cargo container! Head for that cargo box! Takk mye ammo, ass. Kan jeg plukke opp ammo fra de? Det burde jeg kanskje gjøre. Ammo fullt. Jeg har vel ikke fullt ammo igjen. Jeg får bytte våpen. Kanskje jeg skal ha den i stedet for pistolen, liksom. Tenkte jeg. Ja. Micro 9mm. Walker, the dog! This is Sparta! Er han død? Han er ikke død. Melee enemy. Å, ja. Execute. Oh! Damn. I thought we were rescuing people. Ikke disse folk, naturligvis. The hell was that? I'm picking up a distress call. Patch it through. 33rd Dispatch, this is Alpha Patrol. We're under attack. Repeat, the insurgents have us surrounded. Request immediate assistance. Bah. Shit! Parkson's down! We need backup! We'll go distance. About 100 yards away. Let's move. Rescue shit, Alpha Patrol. Oh, yeah. Shit. Shit. Slip out. Walker, we're pinned down. Break that turret and take it out. He's shielded. We can't hit him. You gotta flank him. Ja, det er, holder på. Var det slow motion, eller? Au. Target eliminated. This way. Hørte han bare. Se, fikk jeg noe mer ammo til... Der, ja. Mer ammo til den her, skjønner du. En 98 M4A1? Ja. Jeg er ikke noe våpenekspert, så jeg vet ikke. Mayday! Mayday! This is Alpha Patrol, requesting immediate assistance. Is anyone out there? Alpha, if you can hear me, we're approaching your position. Oh, fuck. Thank fucking Christ. I think Martin's dead. Are you hurt? Is anyone else with you? There's four of us. We're okay, but we're running out of ammo. Can't keep them back for much longer. Okay, stay cool. We're almost there.